Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du legger på autoteksting i studiotjenesten fra Canvas. Den heter tidligere Arc. Her er jeg inne, jeg har spilt inn en video, jeg trykker meg inn på den videoen. Så går jeg inn, følg med under selve videoen, der er det et valg som heter teksting. Jeg går inn på teksting, og så velger jeg hvilket språk jeg ønsker å ha teksting på. Og her finner jeg norsk, juhu! Og så sender jeg en forespørsel. Nå tar dette litt lang tid i forhold til at nå er det kø hos Canvas, i forhold til at den automatisk skal transkriberes. Og der har jeg klippet bort i underkant av 2 minutter som det tok før at Canvas gjorde ferdig denne tjenesten. Nå kan jeg trykke på knappen gjennomgå og publisere. Det som vi har her nå, det er at jeg kan trykke på filmen, og så kan dere jo følge med selv og se hvordan dette ser ut. Jeg trykker på play. Hei, dette er en demonstrasjonsfilm av hvordan du får til automatisk teksting i studio. Det første du må gjøre, det er å gå ned i høyre hjørne og trykke på knappen CC. Og så når du Og der ser jeg at det er en feil, så da går jeg inn, og da skriver den jo C, men det jeg må forklare er jo at det er CC, og så går jeg videre. Nå skal ikke jeg vise mer av dette her, for da må jeg jobbe meg gjennom hele teksten som er automatisk transkribert i forhold til en tidskode her borte til venstre. Men når jeg har gjort disse forandringene, så går jeg opp, og så trykker jeg på publiser. Og da er jobben gjort. Dessverre så er det sånn at hvis jeg trykker her på last ned fila, så får jeg ikke med meg transkriberingen. Men hvis jeg går opp til venstre, så har jeg muligheten til å dele. Og da kan jeg få en lenke, og da kan jeg velge å dele med personer eller lage det offentlig. Og lag offentlig lenke. Og her har jeg en bra ting, fordi at her kan jeg også få en iframe, altså et embed-vindu til videoen, som jeg sånn sett kan lime inn i alle tjenester og få med autotekstinga. Men for meg som jobber i Canvas og har alle videoene mine i Canvas, så er det bare for meg å embedde selve videoen i innebygd tjeneste i Canvas for å få til dette her. Hvis du skulle gått til en annen tjeneste, så kunne du så da selvfølgelig brukt dette vinduet. Selve videoen, den er laget hos Instructure, altså de som lager Canvas.